Ja, da har vi vinneren på 200, vinneren på 50. Skal vi se hvem som behersker 100 meter her best. Her det blir hard kamp mellom Markus Liam og Popovic, tror jeg. Begge to har vist stråleform i mesterskapet her. Norsk juniorrekord 56-20 har Laurent Soli. Har jo stått distansen er bra her. 100 meter fri Markus Lee. Det samme har Popovic. Her er det Popovic som åpner best. Kjøttet av på tredje liv på andre, så er det siste 50 det skal trøkkes på. Markus Lee, han akselererer også, og det er Lee. Og det er Popovic side om side. Kanskje Markus Lee som har 5 cm føring. Her er det innslaget Popovic også med. Popovic 10 cm foran. Der har vi Popovic som tar det 57.